Takk for det, president. Når denne her diskusjonen har blitt løftet opp fra næringslivet i Møre og Romsdal og andre plasser også på Vestlandet, så er det jo fordi den ser verdien av en sterkere regional tilstedeværelse av virkemiddelapparatet og den sammenslåtte GIEK og eksportkredit, eller eksportfinansiering Norge. Det er jo argumentert i alt fra å flytte hele organisasjonen ut til å regionalisere hele organisasjonen til en mer sammensatt modell der at du har en sterkere regional tilstedeværelse for eksportkredit GIEK. Jeg tror, president, at det vil være bra nettopp for å utvikle eksportkredit GIEK eller eksportfinansiering Norge at vi sørger for å få en sterkere regional tilstedeværelse. Det er viktig med nærhet til den eksportrettede næringen. Det er viktig med nærhet til der ting skjer. Og vi står nå midt i en veldig krevende prosess for mange av disse næringene. Vi skal gjennom korona, vi skal ut av koronapandemien på en god måte. Vi har et næringsliv som vil møte mange av de utfordringene i etterkant av denne her pandemien. Det vil kreve stor omstilling for veldig mange. Vi skal gjennom en grønn omstilling over på lav- og nullutslippsløsninger. Nettopp i disse prosessene, president, så vil det være nødvendig med et virkemiddelapparat som skjønner næringslivet, som skjønner de utfordringene som næringslivet står overfor, nettopp for å tilrettelegge for at det kan skje på en så god måte som mulig. Derfor mener jeg at det er utrolig viktig at Eksportfinansiering Norge finner en organisasjonsform som gjør at det kommer nærmere det er eksportrettet næringen. Derfor så tror jeg det er fornuftig å ha en grundig og skikkelig utredning av det som nå er flertall stiller seg bak, nemlig hvordan vi kan sørge for en sterkere regional tilstedeværelse for denne organisasjonen og den sammenslåtte organisasjonen. Og som sagt, det handler ikke primært om utflytting av statlige arbeidsplasser, selv om det er et godt poeng i seg selv. Det handler primært om å utvikle organisasjonen til å bli noe bedre og enda mer tilrettelagt for det næringslivet skal betjene enn det vi ser i dag. Så det er sånn at jeg kommer jo fra et område, og det er veldig mange gode grunner til at det kontoret på en i Ålesund blir større. Så representant for Møre og Romsdal, så har jeg lyst til å bare legge inn et godt ord for det også, fordi veldig stor del av de eksportrettede næringene finner vi i vårt fylke. Vi er utrolig avhengige av det. De nye arbeidsplassene skapes innenfor eksportrettede næringer i Møre og Romsdal. Derfor så mener jeg at Ålesund er et veldig godt utgangspunkt når vi skal vurdere en mer regional tilstedeværelse for eksportfinansiering Norge. Og det tror jeg nok utredningen vil vise når den dagen kommer, president.